englene sier at denne Jesus i vers 11, som er opptatt fra det at i himmelen, skal komme igjen. Han skal komme igjen. Og så sier de, på samme måten som dere så han far opp til himmelen. Jeg bruker av og til plansjer, har ikke det i formiddag. Men da vil du ha skjønt at det som englene her taler om, at de skal kunne se som Jesus ble løftet hjem, Kristi himmelfartsdag. På samme måte skal de se når han kommer ned og setter føttene på Oljeberget. Den dagen heter i Bibelen Herrens dag. Og den dagen møter du i Daniels bok, du møter den dagen omtalt i Jesaja-boken, du møter den i Mika, du møter den i Hoseas, og du møter den veldig sterkt i Zakarias. Så det er tydelig skriftstede om denne dagen. Og da skal jeg ta deg med. Skal vi nå gå til Salme 110 igjen, og så skal vi lese der det andre verset. Og der står det slik: Din makts kongestav skal Herren rekke ut fra Sion. Og hva er Sion? Det er det åndelige uttrykket på Jerusalem. Og så står det: hersk midt iblant dine fiender. Og hvordan skal dette skje? Jo, hvis vi går nå til Daniel i det 7. kapittel, så sier Daniel noe veldig viktig der i det 7. kapittel. Og der sier han, og da beskriver han dette, og legg merke til hva vi leser da i Daniel 7, vers 13. Fremdeles så jeg mine nattlige syner, og se, en som lignet en menneskesønn, kom med himmelens skyer. Han kom bort til den gamle dager og ble ført fram for ham, og det ble gitt ham herredømme, ære og rike, så at alle folk etter og tungemål skulle tjene ham. Hans herredømme er et evig herredømme som ikke forgår, og hans rike er et rike som aldri går til grunne. Og så står det vers 27, riket og herredømme, makten over riken under himmelen, skal bli gitt til det folket som er den høyeste hellige. Hans rike skal være et evig rike, og alle makter skal tjene og adlyde ham. Og så til slutt. Det var Jesus som sa, dere skal få kraft. Og han sier det i forbindelse med Apostelens gjerning 1. Så sier han, dere skal være mine vitner i Jerusalem, i Judea. For Jerusalem ligger jo i Judea. Men i byen Jerusalem, i Judea, og like til jordens ende. Og da vil jeg spørre deg i formiddag, hva er det Bibelen taler om når han sier, og like til jordens ende? Da må du se for deg en sirkel. Når jeg tegner en sirkel, så har jeg et utgangspunkt, jeg begynner der. Og når jeg tegner den sirkelen, så går den rundt. Når tid er den sirkelen ferdig? Den er ferdig når den kommer tilbake der den begynte. Jeg sto i Kina for noen år siden, og var underviste på en bibelskole. Og der på den bibelskolen så var det 80 studenter. Det var stort sett pastorer, kvinnelige og mannlige. Og jeg var veldig forundret, for dette var unge mennesker, midt i 20-årene. Og det var noen få over 30. Så sier jeg da til disse pastorene, har dere vært i fengsel? Alle hadde vært i fengsel. Og så spør jeg, kjenner dere til den bevegelsen tilbake til Jerusalem? Og så smilte de godt, så sier de fleste av oss er med i den, sa de. Og jeg vet ikke om du vet hva den bevegelsen er tilbake til Jerusalem. I dag er det 100 000 av unge frelste kinesere som har på sin agenda, det begynte i Jerusalem, og vi skal bringe evangeliet gjennom Silkeveien, gjennom de vanskelige landene for evangeliet, tilbake til utgangspunktet, tilbake til Jerusalem. Og så opplever vi da hva Zakarias sier, at Jerusalem er en tomleskål. Det har den vært i mange år. Men i dag er Jerusalem blitt en løftesten for verdens nasjoner. En sånn situasjon har vi aldri før i verdenshistorien vært inne i. Over 150 av FN sine medlemsland har skrevet under på Jerusalem skal deles. Men hør, Jerusalem skal
ikke deles. Så det vi er vitne til i dag, Kristi himmelfartsdag, trenger vi denne dagen å løfte blikket og legge på hjertet det som englene sa. Denne Jesus, som er opptatt fra det til himmelen, skal komme igjen på samme måte som dere så han fare opp til himmelen. Og da skjønner du, når Jesus da vendte hjem denne dagen, så er det som David skriver her, Salme 110, vers 1. Herren sa til min Herre, sett deg ved min høyre hånd, til jeg får lagt dine fiender til skammel for dine føtter. Vi kommer til å stå foran store begivenheter i tiden som ligger foran, men hør til slutt, jeg tror vi er nær den dagen hvor Jesus ikke kommer ned på Oljeberget, men han skal komme før det ned i luften, og vi skal løftes i skyer opp i luften, og vi skal møte Herren. Og så står det ikke skremt av hverandre med disse ord, men det står trøst av hverandre med disse ord. Vi er på hjemvei.